Blir dette et siste forsøk? Kameraet vrir seg jo innimellom. GPS på, og jeg skal tilbake til noen da det tar en halvtime. Nei, det tar 3 kvarter. Siden GoPro'en er litt sånn F. Eller det... Nei, det er alt. TV's indresesje. Jeg tror mobilen ligger greit. Jeg kan lade ruten med mobilen samtidig. Så... Jeg er fullt kjøre, men jeg må plukke på andre armen. Da hadde visst hva kebabrullen var. Men ikke hva... Hva kebabål var? Av en rar grunn. Ruten kunne jeg til slutt slå av. 80 meter, sving til venstre. Den rullekebaben, jeg har kjøpt 2 store, jeg sendte på Snap, jeg må lagre bildet fra Snap-storen. I Norge så koster jeg en lang rullekebab, som du kan ete med nå, rundt 150 kroner, og du må betale for brus. Her var det 2 store som jeg måtte ete med kniv og gaffel. Helt F. Def. Vi er tydelig i chatten når def er, vi er så snill. Hvis jeg synes det blir for dårlig og ingen reagerer, så tenker jeg at det ser ingen på, fordi det virker tøst. Stopp, så vi er tydelig på. Hvis ikke virkelig bryr meg ikke om det klager, det er mange som ikke liker å lage sånne chat-kommandoer.
Men det, vi kommer til plutselig til mat når de gjør en. Nå har jeg selvfølgelig et opplegg hvor... Og det går an, men... Vi sier det ting som ikke folk får med seg. Som alle blir streamet, så litt folk får med seg. Skru opp nivået til aircondition. TV Sindre ses live. Regner med at det er live.
kommer det til å bli veiarbeid, for asfalten kan ikke sprikke så videre. Du kjører ikke langt fra Nordendal før, du ser at bussen legger seg. Hallo, gutta. Jeg fikk to kjempestore, hvis du har meg på Snapchat, så kan du se de i storyen. To digre, ikke like lange som de norske, men så store at de må ta det med kniv og gaffel. Og med kronekursen så kostet det... Det kostet 130 kroner, inkludert en brus på 330 milliliter, som er mindre enn en halv liter. Ikke boks, men flaska. Det var 130 kroner totalt. Mens i Norge så er det 150. Ja, men i Norge så koster det 150 kroner for en rullekebab. Du må betale for brusen. Det er ikke så mye dyr å kjøre rundt, men jeg kan ikke streame med så dårlig gass. Jeg må ny... Kanskje Voltus kan hjelpe meg med å få fylt opp gassen. Så kan jeg i hvert fall streame på en inn, for det er... Det blir kjøligere, men ikke kaldt nok. Sjekket kartet for deg. Ja, men jeg må se hvor jeg er i forhold, for jeg er jo litt strengere nord. Snort nord at det... Hvor er jobben? Er ikke Turku samme område? Det kjører jeg ikke. Der er det rett frem. Nesten som USA å kjøre der. Og så er jeg avhengig av nok strøm når utstyr blir så varmt.
ikke om jeg skal fylle full tank eller ikke når jeg først gjør det. Fartsgrenser på begge sider av veien. Den ene av før, så begynner den andre. Det er at det er dyrt å leve i Finland. Det som er dyrt, overnatting nå som kronekursen har svekket seg, og så aircondition service koster jo litt på verset. Jeg tror ikke billigere bare å ta det igjen. Da er det bedre å kjøre til Sverige og finne på noen godtus. Så får jeg heller ta Østersjøen en annen gang, men neste år vet jeg ikke hva som skjer. Lore_gamst_ses_god_morgen. Ja, det er sant, noe tidspunkt. Jeg ser på, kanskje den klokken må se på, den bilen har jeg ikke stilt inn, for det var en time frem i Finland. Det er ikke så mange som vet om at jeg er i Finland. Det er som jeg har aller mest kontakt med, vet resten kan bare lure. Ellers begynner han, oi, ikke skummel, tenk alt som kanskje du kan. Er ikke ditt ord, men også er det mange som har... Mange har spurt om jeg ikke har tenkt på Danmark, så hadde det ikke vært så dyrt. Med Danmark så hadde jeg vurdert i fjor, men tur på meg så jeg har jeg ikke bestilt noen billett på vår. Men jeg har ikke gjort det heller, for jeg kommer ikke rundt på den tiden jeg vil. Tvarel ses god morgen, Lore og Gitte. Nå begynner det å bli. Hun som ekspederte, hun forstod litt norsk. Hun visste ikke hva kebabroll var. Jeg googlet bilder, og det sto kebabroll. De to store, og jeg tenkte, ja, nå har jeg bare trukket kort, jeg må se hva jeg har betalt, nå skal jeg nå 130. 129 kommer jeg til å ta der, og det tenker jeg jo. Tross kronekursen. 130 kroner for den tallerken der, jeg er mettet for resten av dagen. Nei, det er ikke nordmenn heller, det er bare nordmenn. Jeg er bedre på uttalen hvis jeg kan engelsk, og det kan ikke alle. Og så mange som tror det er så god i engelsk uten å egentlig kunne det, men... Men jeg sa jeg skal gjette her, og da forstod jeg det. Det var heller takeaway eller noe annet, og da så jeg noe annet. Det koster 1,869 euro. En liter diesel. Jeg har lest om at i Latvia så er det mange som ikke er så gode på engelsk utenom hovedstaden. På motorveien må du se nøye over skulder og få det bytte felt, og du må være forsiktig med å gå over gangfelt der det ikke er trafikklys. Hvorfor Finland ikke har like omtaler, det lurer jeg på. Det har kommet til mye ny asfalt.
tema også, at det var ikke så mange som ble sagt på engelsk, men det som var viktig kom fram. Jeg bare sa på norsk, og... Men jeg prøvde med Google og sette og sette hei på finsk. Til finsk, og det bare hei. Nå må vi ha veier, som gjør at det ikke... Lyskret sitt felt, ja. Så det begynte i går. Det er skilt polis. Det er fin track i effekt. Det er en tjeneste, det er sida du kan gå på, så kan du se trafikken overvåka. Det er tiltak i Finland at du får overvåka trafikk, så folk kan følge med på den flyt og kikke deg rundt på det. Men hvis jeg vender meg til, så er ingen problem, men det er kanskje når det nærmer seg, og nå er klokka 12 i Finland, så det begynner jo så smått med rush. Og så jeg må undersøke det der mer, om det går an å filme der i fred. Pøntersen SES kjørte 11 timer i går fra Skellefteå gjennom hele Nord-Finland til Øst-Finnmark, går unna på finske veier uten trafikk. Ja. Men understrekk inn understrekk Norway SES fint å se deg trygt i land i Finland. Ja, men er det også, var det også sånn at... Joyfit SES, men da har du det i boksen om du velger å dra innom når du ikke har andre ting på programmet. Det er sikkert best om natta deg, tenker jeg. Ja. Men jeg hørte ikke navnet ditt, men... Vi kjørte med Nordfinland ut til Finnmark. Var det sånn at det fartsgrensen var 100, og så ble det 80, og så kom fotoboks, og så ble det 100, og så kom, ble det 80, og så ble det fotoboks. Det er ikke så sinnssykt vant. For det er... Vi kjørte ganske langt nord i går for noe å gjøre, og det ble så hard å kjøre. Jeg satt meg din nord, hei hei. Det var jo unødig nå, er det du som gjorde det. Fotoboksene er plagsomme, det kommer hele tiden om en gang du går til. Og det er ingen som får bilkjøre i Finland når du ligger litt under. Du skal ligge en del under. Da jobber folk, da suser de rett forbi.
aldersgrense i sivilsatte strøk, ja, men helt til hvor finnes det ikke. I Finnmark er det fotobokser, men det kommer nok an på hvor. Det er ikke så lett å bosette seg nord i Finland. Det er lettere nord i Finnmark. Nei, understrek, Norway, selvsagt hit til Joyful, hei hei. Nei, det var Hantesnor som sendte melding om Norsk Finland, men jeg har også kjørt en strekning til det suser av våre rimelig problemfritt. Ja, jeg må bedre e-condition, og så må jeg ha like god tid neste år, men det er ingen vits, det blir for vant. Streamlagget, ruten koker. Det blir bedre å ta ferra tilbake på måneder når det ikke er så mye trafikk, og så kommer jeg tilbake til Sverige. Jeg savner Sverige. Men Finland i den varmen, da. Variert landskap i Finland. Det er bare veldig långt. Ja, långt det går fort på finske veier. Ja, nå er jeg fortsatt på over halv tank. Jeg har sluttet å stresse med togkilder for det som er sånn her. Det var på siden der. Vi har ikke sittet komme tog enda. Men det er Uppsala, den kjører sin Uppsala, det gidder jeg ikke å være med på en gang til. Det gikk det fort i alle retninger. Ikke like intens som Finland, men Finland har veier til det. Du vil ikke si at Uppsala har veier til å råne med boksbilen. Finland lapper litt bedre enn Norge. Det er sånn tjoke lapper som holder. Så jeg kunne det med høyre ringer.
sjekke inn i parkenivået, skal jeg bare sjekke om det er for sunnisk. Ellers regner vi at det er noe til det for stor på engelsk, for folk reiser fra hele verden for å se med parken. Men hadde jeg bodd i Finland, så ikke jeg hadde tatt års... nei, års... sesongkort, kaller jeg det for. Det er ikke så stort. Men to dager kan det være fire. Men fire dager. Jeg har ikke rust på bremseskivene i det hele tatt. Det hender jeg å hate, men Finland, jeg tror ikke jeg kommer til å ha det noen gang. Og her jeg skal svinge av. Jeg blinket litt. Jo, det... Plassen. Finland kjører veldig forsiktig. Generelt. Det er to skinner. Ellers er det veldig bra jobbet, men sånn som nå, det er litt sånn normal trafikk, det er rundkjøringer, det er 40-50. Da pleier det å gå veldig fint, men det er sånn som i går, jeg tror det skulle bli bilsjuke. Det jeg kan prøve, bare for å se om det går, gå på fjellene. En plass jeg husker ikke hva det er, jeg har ikke sjekket hva det heter. Det er to plasser. En av plassen der går folk med hund nesten hele tiden, og en annen plass der er det ikke mange. Sånn i Norge, men ikke rett opp. Det er mer sånn gradvis opp.
hvordan det går når kameraet ute. Ikke langt ifra nå. Understrek in understrek Norway says that he can enjoy food. What food do you enjoy the most? Ankomst. Sånn til å svinge inn. Nei, det var rett fort forbi. Han ble målt over fartsgrensa med rødt surfjes som blinka. Rart, han presser ikke han på kære og kjøkken. Så vi kan se hvor lenge det var ute. Alerts, det må vi bare... Det, jeg har det på mobilen hvis det kommer, men... ikke høre streamen det godt, ikke høre andre det godt heller. For den tiden det vil ta å få på høytalen, det... Den tiden har vi ikke, for det... Kan ryke offline hva tid som helst. Gitt Enjoy Food ses at Nervin Norway all food spesielt ting jeg aldri har sett eller smakt. Jeg synes det er rart at du kan kjøpe to digre rullekebaber og få en brus med på kjøpet 130 norske kroner. I Norge 155 kroner vi betaler for brus. I beste fall det take away inkludert. Jeg lot ruten stå på med laderen i sigarettennene. Men nå skal vi ut og bare prøve med det gående og streame ute. Men har løs, har vi ikke på en høytaler. Ja, jeg så det. Nå er det lenge siden vi gjort dette. Og ja, batteribanken ligger jo bak. Hakken min, og ja, det... Det har ikke vært så veldig varmt. Det har nok litt med det å gjøre. Jo, der går det ikke folk, men det er skogen. Ikke... Tror vi kan være ganske fred. Au! Det er masse fugler i Finland, men jeg har ikke sett måker.
Jeg tror ikke jeg har sett kjæra. Jeg har sett mye grått og svart. Men blir kråkene sinte, da er ikke jeg tøffe lenger. Litt lenger ut, kanskje? Ja, hvis Bluetooth skal hjelpe meg med å utstyr til aircondition service og fylle opp gassen, så er returen redda. Kameraet er ikke akkurat skamvant, for det er det som gjør det. Det er ikke hvor så mye direkte sol, men det blir det utover dagen dag. Altså, ruten må være med, går vi for langt fram, så har vi ikke noe mer. Fortsatt så er det temperaturvarsler, og det kommer han til å vise til jeg stopper streamen, har jeg funnet ut, det hjelper. Så vi starter streamingen, og så tilbake til det vi var. Jeg tror det er litt langt å gå til byen herfra. Må se på et kart. Vi slår av tettelsen for den vi kan plage.
Nå er vi... Ja, langt nok. Det er kjekke å gå på fjellene. Her er det blåbjerg. Nå kommer opp et lite stykke. Uten å rive opp linser. Ja. Er dette ekte skog? Norge har ikke, mange i Norge har ikke sitt ekte skog. Norge har bare det å plante. Men er dette ekte skog i Finland? Det er ikke moden i det hele tatt. Eller så er de overmodende, ja. Jeg som takker sitron klarer ikke de... Klarer ikke å nyte av det blodbjerget nå. Ja, vi har nok ekte fjell også. Som vi rever vekk for å bygge tunneller. Men Finland har ekte skog. Jeg har begynt å komme veps. Dette er jo som å gå på fjellet. Nei. Jeg orker ikke geocaching i den varmen. Det var tanke om det, men da var det tanke om å kjøre rundt hele Østersjøen. Men det skjer jo ikke... Nå gikk det ikke bedre, og det frister med å bare ta ferie og tilbake. Jeg er usikker på hvor jeg skal gå, for det er jo utenom oppmarka sti. Jo, her er det. Ja, jeg har funnet flere. Jeg hadde til og med en stream med geocaching. Det var i fjor. Thank you.
Ja, jeg skal litt til for at det går med bil her, men det skal ikke mye heller. Her var det godt med litt skygge. Og ja, etter jeg har sjekket inn så blir det ikke noe stream. Det blir offline filming. Og så blir den i ro. Det er bare å stikke av. Her går det an å gå opp. Jeg skal laste opp noen av botser til YouTube. Så slipper jeg å gjøre all jobben når jeg kommer hjem. En ting er som å stå i en plass, det er bare å blåse litt kjøligt. Pleier vi å være 15, jeg har ikke spurt om det passer å sjekke den tidligere, men det står innsjekk fra klokka 15. Du kan, hvis du har kjøl, du kan sjekke ut hvor tidlig du vil. Men hvis det ikke blir så sinnssykt varmt, så blir det IRL-stream sent på kvelden. Så blir det på en måte en blanding av streaming og filming. Vi finner en sofa her som ser ut som den på Doffy Val, som en gang var svart, men den var veldig farmer i fjor. I år var den helt utenfor går. Da blir det med mobilen i fart da. Jeg har ikke med meg selfie-stanger. Men GoPro, nei, det er forestilling av jenter. Hvor interessant det er for meg å se på det, det vet jeg ikke, men noe av opplegget blir vel støvesatt med tekst på skjermen til finsk og engelsk. Og her går det noe. Jeg har god tid, det er 2,5 timer til jeg får sjekke inn. Ja, men det er ikke på grunn av at jeg vil ha regnet til høys. Ja, det regner alltid på Vestland til tider. Men det er bare det, jeg kunne ikke kjørt noen russer selv, men jeg orker ikke den kjøres inn her. Det er sånn, det blir for intenst.
to stykk med hver sin hund. Ja, jeg vil heller det. Men jeg skal gi beskjed til reismålet på parken at det er noe som skjer på vinter, så kan det være fedt å komme tilbake, men jeg tror ikke jeg kjører på med den stilen der på vinteren, med mindre det er sånn. Før at folk er forsiktige, men det ser bra på YouTube. Kom her og gjør det til å bli bisjuke. Ja, de strier har sagt at det kommer til å bli bisjuke. Kom i land og bare alle kjørte fra meg. Dette er ved slutten av gangstien. På andre siden av området så står det skilt at det ikke er lov å sykle. Jeg har ikke sett det i Norge på verre plasser. Vendem opp her. Jeg finner en skygge, den frister bare å stå i. Hvis det ikke er mygg, for jeg... Myggstrøm må du ha med deg i Finland. Det er skogen i Sverige, og i hele Finland er det tre. Myggen er litt større i Finland, men det er jo ikke sånn at jeg klager. Og herlig kan det være under tre år nå. Og så rett opprist. Jeg har noen ekstra dager med Brutus. Strim i Astin Ringens verden var jo ikke lenge med denne ruten. Jeg hadde noen liggans problemer med 4G-ruten. Om jeg ikke brukte masse, så var det plutselig ingen problem. Så blir det til at jeg filmer masse YouTube derfra også. Så jeg litt fra skogen her på fjellet. Og så har jeg Mumlands verden. Gamlebyen i Nordendalen. Jeg ser for meg 10-15 minutter lungefilm, hvor at jeg bare kutter kraftig ned. Nei, det er på grunn av at når jeg er ute, så får ruten luft. Det kan være at det når ruten blir til jorden, men det er bare at den blir så kokvarme. Så... Jeg må bare håpe på at det burde se rett på banen og finne noen som har utstyr. Så får jeg bare kjøpe gassen for 100 lapper. Jeg tenkte å spørre om det på Biltema, men er det lov å ta med i ferie, tenkte jeg. Kanskje ikke, det stod meget brannfag på det som var liggende dobbelt til 40. Og den er bedre, så jeg tenkte jeg tar den når jeg kommer til Sverige, så smører jeg dørene, spesielt passasjerer der og fremme trenger smøring mye hass, faktisk smør fra før. Ja, det er det som er Texas, streamer ut det. Ingen hacking, nei vel, nå... Det er sånn at jeg er full 5G på ruten der det er mer enn halv dekning på mobilen og 4G. Så bortsett fra helt ute i grisken til Stork, 5G-nett i Finland er fantastisk. Jeg kjøpte en termometer på Biltema. Kostet kanskje 60 norske kroner. Jeg fikk jo temperaturen helt til 26 grader, og så stoppet det der. Tilbake til tredje når jeg stengte ventilene. Det er gassen som mangler. Eller i gammel, da.
Arild, er du på i chatten? Klarer dere i det hele tatt å kjøre i Spania uten aircondition? Er det i Bovin Goldi aircondition når bilen er så gammel? Da? Hvor det mest trygge er, det må vi til venstre. Forbudet mot hunden i skisesongen og unger. I Norge hadde det bare kommet advarsel med deg, eller forbud mot sykkel, men Djupaland er verre enn dette. Det er ikke lov å sykle der. Jeg tror det er vanlig å sykle der. Så er det veldig kupert. Rett opp og ned, og veldig åpnet opp, veldig åpnet ned. Der er reklampulsen i gang. Og da kan jeg stikke av i veldig uten at det henger så viktig. Jeg merker på det kan gjøre at mobilen er bedre i Finland. Det er ikke så mye støy i lufta. Det er minst like ille i Sverige. Men Norge er toppen av alt. Det er ikke så mye støy i Finland. FM-radio var sånn, jeg kunne nesten høre at det var der. Det var sånn, i Norge er det bare kvitthus. Uten at antenne er koblet til. Og jeg kunne ikke slå ruta, men innenfor kebaben, selv om jeg ikke hadde helt rett luftlinja i forbindelse. Så var jeg på rutaen hele tiden, uten en strek på wifi-dekningen. I Norge så hadde mobilen byttet på wifi i 4G. Men her gikk det faktisk ganske greit. Se om det ikke gikk så fort. Da var vi tilbake etter rampelsen. Jeg må tenke tilbake nå. Klokka er snart kvart på tolv i Norge. Jeg skal søke på Google Maps etter Finland. Nei, si Ninen. Si Nintalo er 3 kilometer til. Ok, det var bare en butikk jeg fant.
lenge ikke vi er ute mer enn en halvtime kvar vi inn, og så går det ut av helt fint. Jeg klarer ikke å snakke så mye mer når ruten går tom på strøm, så... Skal bare sjekke om streamen oppe går. Skal sjekke den to ganger, og det gikk jo offline. Du kan gå her, så det... Ser dere med og kjører stien. Det skal bli godt å kjøre Sverige igjen. Nei, jeg har for dårlig aircondition. Det er for lite gass igjen, jeg er for dårlig. Jeg kan ikke kjøre bilen lenger enn 26 grader. Og hvis jeg kjører noe, så blir det jo streamen bare å klikke. Ruten vil så varmt, ruten vil ikke så å si, og batteriet blir for varmt. Ruten vil ingenting, kamera vil ingenting. Og det problemet skjedde gradvis. Så jeg håper at jeg får fiksa det i Sverige, ja, men det er ikke så mye varmere enn i Norge, kanskje 2 grader. Så det er ikke det som er problemet, men kjenner nok i Mjøndalen på vinteren, så hadde det vært veldig tøft å få på film, men det koster en del å reise så langt. Spesielt hvis du trenger overnatting. Og du ikke kjenner noen, jeg kjenner ingen i Finland. Men leie av Finland... Jo, jeg hadde kjøpt billett, men... Det var fra Sverige til Finland. Jeg skulle ikke ta ferja tilbake, jeg ville jo nyte av turen rundt, men jeg kan ikke nyte med den landen. Så jeg må kjøpe en ny billett tilbake. Men det er billigere å kjøre rundt, så det gjør ingenting. Og så blir det gjort ting i Sverige, så jeg gjør jo det beste ut av det som er. Ja, selvfølgelig, jeg planlegger ikke sånne turer. Det blir så mye endring av planene underveis at det er bedre å planlegge. Det som er viktig, og så tar jeg resten når det kommer fra internett, gjør jo at jeg... Jo, det har jeg! Jeg har det! Men jeg kan bruke den hva jeg vil, men den skal jeg bruke i morgen. Dagen etterpå tar jeg ferja tilbake til Sverige, og så streamer jeg på kvelden. Jeg får sikkert kommentarer på at det er dårlig dekning på landet, men Norge og Sverige er helt like akkurat her, men i Sverige så er det bare 4G+. I Norge så er det dårlig 5G. Og ubrukelig 4G. Drømmer om at jeg kommer meg ut herfra, sånn at jeg kan kjøpe opp kjeb. Ja, helt greit det. Jeg synes det var rart at kebab kostet med en brus på 330 liter i flaska, ikke boks. 130 kroner. Den norske kroner er svake mot euroen. Så det skulle jo... Jeg var redd for at det skulle bli dyrt. Det er billigere å ete her. Bor du over grenser, det er en kebab, så kan du jo kjøre til Finland. Du sparer 100 kroner.
i norske. Men jeg sjekker hva det koster å legge leilighet i Nordland. Og det koster i norske kroner nærmere 9000 i måneden. Hva det var egentlig, det husker jeg ikke, men jeg tenkte det skal du tjene godt. Med bostad fra Vos tror jeg det er veldig billig til Finland. Du bruker jo diesel når du kjører på den måten. Den streamen må stoppe på et tidspunkt, det har ikke mye å snakke om. Det kan være at det blir stream i kveld, jeg vet ikke hva jeg finner på, men... Mest sannsynlig ikke. Men følg meg på de andre sosiale plattformene. Så legger jeg ut der når det skjer ting. Ja, mat er billigere. Men spør om det er rent ut på hva det koster å kjøre. Eller er det for turen sin del? Ja, du får antakeligvis se meg på fredag kveld. Og hvor lenge var det dette etter siste gang? Ja. Passer lengre det med tanke på at det har vært godt opp den, så vi snakkes.